sentrale emnet, det store er pølsemaker Håbrand som forsvant fra sitt hjemmetenk. Nå tror jeg vi er kommet på sporet. Du fører rett til Thorvald Meyers gate 105. Pølsemaker, pølsemaker, hvor har du gjort av deg? Pølsemaker, pølsemaker, du må ha bort av deg. Ut av syne, hvor skal vi begynne å lete i en by som er så stor? Pølsemaker, pølsemaker, hjelp oss nå litt grann. Pølsemaker, pølsemaker, si hvor du er da, mann. Hvis du det sier, da vet du det blir så mye lettere å komme deg på spor. Du får si om du er død eller lever. Hele byen går i spenning for deg. Firma Rask og Gløgg og maser og strever. Men du må ikke tro at du lurer meg. Pølsemaker, pølsemaker, hvor har du gjort av deg? Pølsemaker, pølsemaker, du må ha bort av deg. Tenk om pappa er blitt kidnappa, skriker alle ungene i kor. Pølsemaker, skandarten, hvor har du gjort av deg? Pølsemaker, skille ditten, du må ha fort av deg. Tenk om pappa er blitt kidnappa, skriker alle ungene i kor.